Ja, kameramannen klar? Bra, lydmann, du klar? Ja, da kjører vi. Kamera klart. Vær så god. De siste 12 årene har trivselsleder jobbet for aktive og inkluderende friminutt i hele landet. Kjører du fly? Er du pilot? Gjennom vårt arbeid har vi erfart at skolene også ønsker seg et program som sikrer trivsel og inkludering i klasserommet. Vi har laget bøker med ulike sosiale opplegg som skal gjennomføres hver måned. Gjennomføret i dag er det da 8. mars. Vi skal gjennomføre mars-opplegget. Oppleggene stiller krav til samarbeid og kreativitet. Hver måned har ulike mål, der elevene blant annet møter på de tverrfaglige temaene i fagfornyelsen folkehelse og livsmestring, demokrati og medborgerskap og bærekraftig utvikling. Våre opplegg setter også søkelyset på temaer som ulikhet og mangfold. Og gjennom samarbeidet vårt med Mental Helse og Ungdom har vi egne opplegg om følelser og mental helse. Det siste halvåret har Kari og Silje vært ansvarlige for utviklingsarbeidet. De har jobbet med å ferdigstille bøkene for småtrinnene, og det betyr at vi nå endelig kan lansere trivselsbøker for hele barneskolen. Når vi nå lanserer trivselsboka, er det viktig for oss at det er et ferdig program som er enkelt å gjennomføre på hele barneskolen. I en skoleklasse etableres de sosiale rollene tidlig. Derfor er det verdifullt å starte med trivselsboka allerede i første klasse og jobbe med relasjonsbygging, samarbeid og personlig utvikling som en rød tråd gjennom hele barneskolen. Skikkelig gøy også! Bestill bøker til hele skolen eller til enkelttrinn allerede nå for 89 kroner per bok.